valgkomiteens innstilling. Det er Per Sandberg. Vær så god, Per. Dirigenter, landsmøte, partileder. Nå har jeg så vært nest formann i dette partiet her i 3 år. Og har veldig lyst til å være partinestleder i noen år også. Ut ifra det som har skjedd i helga på vårt landsmøte, så tror jeg alle har full forståelse for at når du fungerer som nestleder i et sånt parti, så skal det dramatiske ting til før at du føler for å gi deg. Når en er vitne til en sånn kvalitet, og når en er vitne til så mange gode tillitsvalgte og folkevalgte, som presterer på den måten som man har gjort i løpet av den helga her, ja, det, så da skal det mer til enn en lobotomering for at i hvert fall undertegnet gir seg. Og til alle dem som står utenfor partiet, og som fortsatt gir kritiske røster, både til vår politikk, til våre prosesser i forhold til å meisle ut politikk, til alle de kritiske røstene til våre tillitsvalgte og folkevalgte. Når jeg får den type ting, så har jeg aldri hatt så lyst til å legge enda mer arbeid og flid inn i forhold til å jobbe for dette partiet. Det er jo akkurat i sånne situasjoner der at den nærmest står alene som parti. Men så vet vi alle sammen innerst inne at folk er med oss. Folk flest er enige med oss. Og det er jo en sånn situasjon, i hvert fall jeg som trønder, alle vil gi meg. Når vi vet det at vi har løsningene, vi har mannskapet, det er jo en sånn situasjon, unnskyld landsmøte, at det går en faen i en trønder. Og derfor har spurten Per Arne Olsen, men vil gi støttetale til meg også, men han sa nei. Men det er jo fordi at Per Arne Olsen fra Tønsberg vet at uten trøndere og uten trøndelag så har jeg blitt bare permanent gjennom historiebøkene. Trønderne har stått for alle kriger opp gjennom historien. Trønderne har alltid stått fremst i fronten når det hele landet her har blitt trua. Trønderne har alltid stått i fronten når vi skal ta nye posisjoner. Derfor landsmøte. Det kan oppfattes som selvskryt. Men det partiet her, det trenger en trøndersk nestleder. I hvert fall i noen år til. Tusen takk.